Så starter vi opp neste time. Jeg vil bare presisere litt av den definisjonen som vi skrev opp i forrige time. Men som vi nå har greid å viske ut da. Så jeg får skrive den opp igjen. Definisjon. Definisjon på side 137. Simultan sannsynlighet. Nei, det var feil side. Og så. 135 det. 135, helt rett. 135. Simultan fordeling. Jeg skal bare gjøre et lite poeng ut av et veldig godt spørsmål som vi fikk i pausa. At dette en definisjon. Så om vi vil, så kan vi skrive hva for noe her. Ja, det stemmer. Def. For å understryke det faktum at dette en definisjon. La meg kommentere litt. Dette en stor x, og dette en liten x. Dette en stor x, og dette en liten x. Hva forskjellen? Ja, det rett. Og det som ble sagt at det her, den store, en stokastisk variabel. Altså det en variabel. Det variabelen dette. Mens den lille er et symbol for verdien til den stokastiske variabelen. Altså hvis vi skriver for eksempel p av x lik 2, den stokastiske variabelen er x, og hva er verdien? Den er 2. Så den lille her, det er at når den stokastiske variabelen har den spesifikke verdien, lille y. Og her betyr det at den stokastiske variabelen x har den spesifikke verdien, lille x. Det er det betyr. Og en kortnotasjon da, da tar vi bare så små. Det er liksom kortnotasjonen her, når vi blir litt lat. Så dette her er bare verdiene. Som lille x og lille y, det indikerer verdiene. Så for å indikere at dette her er en sannsynlighetsfordeling, og det her er den spesifikke verdien for sannsynligheten, for den spesifikke verdien av x og den spesifikke verdien av y. Og da kaller vi den lille p. Altså dette er stor p. Hva skriver jeg som en kommentar? Spesifikk verdi når vi har x og y, som er altså spesifikke verdier. Så da er også det her liten. Kan vi gjerne skrive sånn? Liten p. Liten p. Og så her er det stor p. Det er bare en liten digresjon da. For hvorfor vi jonglerer mellom store og små bokstaver. Og store og små p-er. Det er slik at vi ikke skal bli slik at vi skal vite hva som ligger bak. Ok. Definisjon på ting vi egentlig har sagt tidligere og gjort eksempler på, men nå formaliserer vi det i en spesifikk definisjon på side 135 fortsatt. La x og y være stokastiske variabler. La x og y være stokkvar. Hvorfor har jeg skrevet det med store bokstaver? Hvorfor har jeg ikke skrevet med små?
För det är en variabel jag tänker på. Det är inte en specifik värde jag tänker på. Det är variabeln som sådan. För du ser här. Det är variabeln. Stor bokstav. Detta är en variabel. Variabel. Stor bokstav. Med marginal fördelning menas med marginal fördelning menas stora p av x lik lille x då tar vi och summerar över lille y på denna måten. Och tillsvarande om det är omvänt så summerar vi över x och p av x på denna måten. Det är så frågeställningen här, det här gäller oavsett hur många värdier variabeln har, bara den ene är konstant. Och svaret på det frågeställningen är ja. Så här kan vi ja, i alla fall så var det slike förstod frågeställningen. Ja, men visst för där har du x och y, sant? Ja. Väldigt bra spørsmål, kommentar. Då ska jag specificera frågeställningen hennes specifikt. Och här är det kom nog gärna skriva det där nu skriver för då har vi plats här på sidan 135. Kan nu om vi har följande. Är sannolikt vi har x, y och z. En tre variabler, tre stokastiska variabler. Hvordan blir det da? Jo, da får vi at p av x lik lille x, det er lik. Summe over lille x, summe over lille y, p av, nei, summe over y, og summe over z, p av x, y og z. Litt upresist sagt, men nesten som en huskeregel. Det her er ikke... Så det her er på en måte tredimensjonal situasjon i den forstand at vi har tre stokastiske variabler. Og da må vi summe over y og z, og så summere dem over de to variablene, slik at vi står igjen bare med x-en. Og da vil jeg at dere skal diktere med, hva blir det her? Hva blir dette? Summe over x. Summe over x, riktig. Japp, kanonbra. Summe over z. Samme som før. Helt rett. Riktig. Dikter med. Summe over x, det er helt rett. Summe over y, det er helt rett. Samme. Marginale sannsynlighetsfordelingen.
Og et eksempel på det det der logistikkoppgaven vi hadde I forrige eksempel med leveringstid så var eller firma 1 og 2 og leveringstid så var 0, 1 og 2 dager. Det et eksempel på dette her. Men det var hvordan dimensjon hadde det problemet? Det problemet vi så på I forrige time. Det hadde hvor mange dimensjoner? Ja. For det hadde bare x og y. Det hadde ingen sett. Der har vi bare to stokastiske variabler. Her har vi tre. Kan vi ha fire stokastiske variabler? Ja, det kan vi. Kan vi ha 19? Ja, det kan vi. Og her en god kommentar og god tolkning, generell tolkning av marginale sannsynligheter. Og det egentlig det vi så på I det logistikkeksempelet før. At marginal sannsynlighet en individuell, om du vil, eller ubetinget sannsynlighet. Der den sier noe om at for en gitt verdi x, sannsynligheten for at x liker en spesifikk verdi, uansett leveringstid, altså uansett hva verdien av de andre stokastiske variablene Hva sannsynligheten for at x lik lille x, altså for eksempel x lik 2 om du vil, uansett hva verdien av de to andre stokastiske variablene Uansett verdi av de andre, altså I dette tilfellet da, y og z, Ja, nå må vi skrive med store bokstaver, kanskje, ja. Ja. Uansett hva de andre stokk var, eller uansett hva verdien av de andre, ja. Altså, I dette tilfellet, y og z. Det her såpass abstrakt at jeg tror vi fortsetter med et eksempel. Og vi ser på det samme eksempelet som før. Vi hadde to firma I en og samme by, og det var bare de to firma som leverte det produktet. Og der står det videre da, på side 136, så står det. Dersom vi ønsker å finne ut om de stokastiske variablene x og y uavhengige, så må vi gjøre det analogt til det vi har gjort tidligere på side 113. Nå trenger vi ikke å slå på side 113 riktig enda, men jeg kan ta og gjøre det for dere ganske snart. Slik at nå skal vi se hvordan vi egentlig begynner å repetere det kurset her, I den forstand at det vi har gjort før, I forbindelse med begivenheter, skal vi nå gjøre akkurat det samme en gang til, men for Bra, stokastiske variabler. Bra. Så nå begynner vi faktisk å repetere, eller vi har begynt for en stund siden faktisk. Så da det viktig å se analogien med det vi har lært før, for den ganske påtagelig. Så la oss se på eksempelet. Uavhengighet står det her. Nå jeg på side 136. Uavhengighet testes ved å regne ut om og-sannsynligheten sammenlignbar med produktet. Dersom de to like, så de stokastiske variablene uavhengige, jamfør den spesielle multiplikasjonssetningen. Så nå vil jeg bare regne gjennom eksempelet her, og så skal jeg bla tilbake etter at vi ferdig med eksempelet. Så vi skal teste uavhengighet. Vi
skal teste side 136. Teste uavhengighet. Men i dette tilfellet, mellom x og y, der x og y er stokastiske variabler. Stokkvar. Nå skal I ta og slå opp. Det trenger ikke dere å gjøre, men det kan I gjøre for dere. Og her den spesielle multiplikasjonssetningen, men det her dreier seg om noe annet. Det her dreier seg om begivenheter. Så dersom to begivenheter, Arne og Bjørnar, uavhengige, så vil også sannsynligheten bare være produktet. Dette gjelder hvis og bare hvis. Hvis og bare hvis de uavhengige. Så la oss prøve da, som det gjelder her. Og la oss se på liksom, venstre siden først. Hvis vi kaller det her for VS for venstre side, så vil det i dette sammenheng, når vi har stokastiske variabler, være for eksempel, og vi kan se på et eksempel, x lik 1 og y lik 0. Hva betyr dette her? Tolke sannsynligheten for at kunden velger firmanummer og at leveringstiden er 0 dager. Det er riktig. Og da kan vi bare se i tabellen, så er det 0,1. Og da skriver jeg her bare tabell. Altså oppgitt tabell. Har dere den foran dere, så dere ser det? For jeg har jo slått opp der, jeg vet, på siden 113. Eller 111, eller hva det er. Ok, da vi ferdig med venstre siden. En strek bak og en strek bak og en strek foran. Da tar vi høyre siden. Da skal jeg finne ut p av x lik 1, multiplisert med p av y lik 0. Og hva p av x lik 1? Ja, det 0,5, for det var en marginal sannsynlighet som vi fant ut. Dette var en annen marginal sannsynlighetsfordeling som vi fant, og den fant vi var 0,3. Og dette blir 0,15. Hva betyr dette? Hva skal stå der, avhengig eller uavhengig? Hvem stemmer uavhengig? Stemmer du uavhengig? Jeg bare spør. Rek opp hånda, uavhengig. Opp med hånd. En og en halv, kanskje. Ok, uavhengig. Nei, avhengig. Kjøper dere den? Ser dere analogien mellom begivenheter, som vi har lært om i kapittel 2 og 4, og stokastiske variabler, som vi har lært om nå i kapittel 5 og 6? Det er helt analoge situasjoner og helt analoge uttrykk. Så nå skal vi faktisk gjøre mye repetering
av det vi har lært før. Så la oss starte da med en definisjon av uavhengighet. Og nå på side 137, kan du alle slå opp der. Definisjon. Side 137. Og derfor så jeg litt nøye på da, på side 137. Derfor så er jeg litt nøye på å skrive det greia her hele tiden. For å understreke det faktum at nå snakker vi om stokastiske variabler. Så derfor så sier jeg, la x og y være stokastiske variabler. Derfor så sier jeg det hele tiden. La x og y være stokkvar. Altså det er variabler jeg snakker om. Derfor så er det store bokstaver. Disse er uavhengige dersom. Disse er uavhengige dersom. Og sannsynligheten er det samme som produktet av de ubetingede sannsynlighetene. Nå skal jeg vise dere et lite symmetribrudd i analogien mellom kapittel 2 og 4 og 5 og 6. Som kan gjøre dere litt forvirret, men jeg tror jeg har lyst til å fortelle dere til det likevel, slik at dere ser litt av forskjellen. Dette er definisjon av uavhengighet. Så dette her er altså per definisjon. Med uavhengighet mellom stokastiske variabler, så mener vi det at produktet av dem er det samme som og-sannsynligheten. Men, vi skal ikke gjøre noe stort nummer ut av det her, så jeg håper dere ikke blir for forvirret, men bare for å se at det er et lite symmetribrudd her. Definisjonen av uavhengighet i forbindelse med stokastiske variabler, som står på side 111, tror jeg det. Den er bare at den betingede og ubetingede sannsynligheten er den samme. Slik at her er det ikke helt analogt. Det er et lite analogibrudd, eller et lite symmetribrudd. For sånn vi gjorde det her, hvordan var det vi gjorde i det kapitlet her? Hva var det som var uavhengighetstesten vår i forbindelse med begivenheten A og B. Hvilken setning var det? Er det noen som husker hvilken setning vi bruker for å teste uavhengighet? Det er rett, det var en spesiell den her. Men dette er læresetning. Dette er spesialtilfelle av den generelle. Mens her, så er dette her en definisjon i forbindelse med stokastiske variabler. Så vi skal ikke gjøre et for stort nummer ut av det, men det er et lite symmetribrudd mellom kapittel 2 og 4, som dreier seg om begivenheter, kontra kapittel 5 og 6, som dreier seg om stokastiske variabler. Men formlene er de samme likevel, ser vi. Men forskjellen blir at her er dette en definisjon, mens der er dette en læresetning.
Och det kommer ut att det är ett specialtillfälle av en generell additionssättning. Och det här med betingad och obetingad sannolikhet. Alltså det här det är inte ett tema i förbindelse med stokastiska variabler. Därför så blir det lite symmetribrud. Som sagt, jag vill inte göra allt för stort nummer ut av detta här. Men jag vill att ni ska veta det. För huvud, det viktigaste att ni vet egentligen att vi ser analogin mellan det vi har lärt för och det vi har lärt nu. Punkt 1, begivenheter. Punkt 2, stokastiska variabler. Två forskjellige ting. Men väldigt analog. Okej, okay, då går vi på sida 138 i kompendiet. Kan alle slå upp där? 138 generella förväntningar. Generella förväntningar och då gentar jag mig själv igen. Vi ska fortsätta och repetera för detta har vi gjort för. Generelle forventninger. 6.2. Generelle forventninger. I kapitel 5.3 definerte vi den generelle forventningsverdien av funksjonen h av x ved hjelp av ligning 6.15. Det er nøyaktig det samme som sto tidligere. Och den setningen den ser sånn ut. Och nu och det och hur många dimensioner har denna sannolikhetsfördelning? Är det tvådimensionalt, tredimensionalt, endimensionalt eller åttadimensionalt? Det är en ja. Alltså det är bara en stokastisk variabel. Men visst vi har två då. X och y. Hvordan vil generaliseringen av denne generelle forventningsverdien være da? Side 138. Generell forventningsverdi. Så sier vi da at la x og y være to stokastiske variabler. X og y være stokastiske variabler. Da er den generelle forventningsverdien til funksjonen h er expectation av h av x og y er lik. Og så er det summe over to ting. Skal vi summe h av lille i og lille y gange den simultane sannsynligheten. Se på denne her, og sammenligne den som står oppe på prosjektøren der. Er dere enige, hvis vi sier det på en litt tullete måte, 2D
skriver parentes der, for det er ikke noe offisielt navn dette her, altså. Er dere enige at den her er en generalisering av den endimensjonale forventningen som står der oppe? Så i det øyeblikket vi har to stokastiske variabler, så er det bare en generalisering av den formelen her. Og la oss ta et eksempel, eller et spesialtilfelle. Eksempel kan jeg jo si, og vi er på side 139, hvor det her er ekstremt viktig. Eksempel, side 139, for det her er noe vi skal bruke veldig ofte. La oss se på et spesialtilfelle av det her, nemlig når h av x og y er lik x gange y. Da er. Og det er bare et spesialtilfelle av denne definisjonen. For den skal vi bruke veldig mye når vi nå skal i neste omgang se på korrelasjoner mellom, ikke begivenheter, men derimot stokastiske variabler. Husker dere korrelasjoner og korrelasjonskoeffisient og kovarians fra kapittel 1 faktisk til første kapittelet? Det var mye regning. Ja, det var litt regning. Nå skal vi gjøre det samme, men på en kanskje litt mer elegant måte, i forbindelse med stokastiske variabler. Ikke begivenhetene denne gangen, men derimot stokastiske variabler. Ok? Og da bruker vi den formelen her veldig ofte. Og uten å se i notatene, da, hva greier vi å se hva det her blir utifra definisjonen? Ikke se i notatene, bare prøv å tenke, for det er viktigere at det går gjennom hodet deres enn at det står i notatene. Hva er det som skal stå her? Hva er det som skal stå her? H av x. Gange y, j. Stemmer. Helt rett. For det her er jo vår x nå, så det her er jo en stokastisk variabel. Og så skal vi summere over alle mulige spesifikke verdier av den stokastiske variabelen. Stor bokstav, altså stokkvar. Hans her er liten, og det betyr altså verdi av variabler. Et spesifikt tall, altså, om du vil. Gange, og hva som skal stå her, da blir det bare det samme som fra definisjonen. Det her ble litt abstrakt, så la oss ta et eksempel. Her er spesialtilfelle som står i kompendiet. Så la oss ta et eksempel på det her. Det er litt oppkonstruert eksempel, men likevel er det veldig sunt i forhold til hvordan det tekniske foregår. Eksempel 2, side 140. Eksempel 2, side 140. Anta at studenter ved Høgskolen i Molde som tar faget SEM 300 Survey Design har utført en spørreundersøkelse.
Resultatet av denne spørreundersøkelsen gir følgende simultan fordeling for de stokastiske variablene x og y. Og jeg tror ikke jeg spenderer på med å skrive det her på tavla, vi bare bruker den der sånn som den er. La h av x være en funksjon sånn som dette. Altså h av x og y er lik. Ja, her burde jeg kanskje hatt store variabler. Stor x og y, x pluss 1 gange y pluss 5 y i andre. Og skal vi regne ut forventningen av h av x og y, og den er lik. Ifølge definisjonen, så er det en summe over i, summe over j, og det er summe fra 1 til 2, hvorfor er det det? Hvorfor er det summe fra 1 til 2 på begge to? Hvorfor ikke 1 til 10? Ja, det er bra. Det finnes bare to mulige verdier. Det er helt rett. Gange h av lille x, altså verdiene, gange sannsynlighetsfordelingen. Er lik. Så satt vi inn den her. Når x ligger 0, det kan være en verdi, en mulighet. Og vi ser da at da også x-en lik 1. Vi ser det her fra tabellen at når x lik 0 så er y lik 1 og da er sannsynligheten 0,3. Så la oss se på den røde der. Så er sannsynlighetsfordelingen den der, det er det samme som denne. Og da er x-en lik 0, og y-en lik 1. Så da ser vi det her, at i dette tilfellet så er x-en lik 0, og y-en lik 1. Og da spør jeg dere, utifra den tabellen her, hvor mange kombinasjoner har vi totalt? Hvor mange ledd vil dette her inneholde totalt? Det kan jeg svare på utifra å stirre på den tabellen der. Fire. Ja, det stemmer. Det er fire. Vi har fire sannsynlighetsfordelinger totalt, for vi har to x-variabler, og vi har to y-variabler. Så totalt så skal vi summere over to stykker. I begge de to variablene, som gir totalt fire muligheter. Så da har vi fire ledd 1, ledd 2, ledd 3 og ledd 4. Og vi ser altså at det er 0,301, det er de røde, 0,2 og 0,4, det er de blå. 0,301, 0,2 og 0,4. Og da setter vi inn og bruker kalkis og får 24. Slik at dette kan fort bli litt grisete regning, men vi skal ikke gjøre dette et stort nummer ut av her med store sannsynlighetsfordelinger, for sånne ting har vi fått datamaskiner til å gjøre. Men det er viktig for oss å skjønne hvordan det er bygd opp, hvordan generaliseringen er, og hvor mange ledd vi kommer til å få totalt. I dette tilfellet var det bare fire, men det kan fort bli, hvis det har vært tredimensionalt da, i begge retninger. Hvis x-en kunne vært for eksempel 1, 2 og 3, og y-en kunne vært 1, 2 og 3, hva hadde det vært da? Hvor mange ledd hadde vi fått da? Hvor mange ledd hadde vi totalt fått da i den summen vår? Hvis det hadde vært x-en hadde vært 1, 2, 3, og y-en hadde vært 1, 2, 3. Ja, da har vi fått 9. For da har vi fått x lik 1, 2, 3 her,
Og så 1, 2, 3 her. Så da blir 3 ganger 3 9. Hvis det var at x-en var 1, 2, 3, 4, og y-en var 1, 2, 3, 4, så har vi fått 16. Det har blitt ganske mange ledd, så du ser det går ganske fort oppover. I morgen så fortsatte vi med det her, og vi fortsatte også å gjøre øvinger i morgen, og da blir jeg her og hjelper dere.